Nå skal vi se på sosialismen og ulike, kan si, varianter av sosialisme. Utgangspunktet for sosialismen er da å føre, altså skape likhet i samfunnet og rettferdighet i samfunnet. Og kjerneverdien er jo det. Men med en sånn hovedregel og sånn generelt for sosialister, så er det da det at fellesskapet er, altså, er det viktigste. De ønsker da at staten skal eie fabrikker, altså det vi kaller statslig eiendomsrett. Det skal føres en planøkonomisk politikk, og gjennom dette skulle man få da utjevning av forskjellene i samfunnet. Hvis du ser spesielt på marxismen, da, så er jo den fundert på Karl Marx, som i 1848 oppfordret arbeidere i alle land, foreneder. Han har en, så kan si, en kritisk og kan si, vitenskapelig tilnærming til samfunnet på 1850-60-tallet, og kommer fram til at det er økonomien som styrer utviklingen, men at det er alltid en utbytting av en klasse overfor en annen, og det tvinger fram en revolusjon. For å komme videre, så må det skje, ifølge Karl Marx, en revolusjon. Og under revolusjonen så må man ha det som man kaller proletariatets diktatur. Og det er et arbeiderdiktatur, hvor enkelte kan si, revolusjonære leder massene gjennom revolusjonen. En annen retning av kan si, sosialisme er da anarkisme. De har også kan si, kjerneelementet frihet ved siden av likhet. Og de var veldig skeptiske til Karl Marx oppfordring til å innføre proletariatets diktatur, fordi de mente at det hadde ingen hensikt å innføre, kan si, altså styrte en undertrykkende stat og innføre en ny en, som de så på dette her da. Det som for så vidt er det mest fremtredende i samfunnet, i hvert fall i Vesteuropa, er jo det vi kaller sosialdemokratiet. Og sosialdemokratene, de ønsket jo for så vidt da å få likhet og rettferdighet i samfunnet, men det kunne skje gjennom det etablerte, hva skal vi kalle det, borgerlige demokratiet. Fordi arbeiderklassen var i flertall, og målet for sosialdemokratene i den første fasen var jo da å få stemmerett til alle. Og de innser at markedet må være, kan si, med, sånn at man får en, det man ønsker, da, er en blandingsøkonomi med planøkonomi, kan si, på de viktigste områdene i samfunnet, som skole, helse, altså en del offentlige virksomheter, men at man også har, kan si, et markedssystem, og sammen så blir det da blandingsøkonomi.